President. Fra 1. november innføres det hvert år kommunale gebyrer for å kjøre med piggdekk i Oslo, Bergen, Stavanger og Trondheim. Gebyret gjelder for noen unntak for alle biler som kjører på veier i eller gjennom de fire byene. Selv reiser som både starter og slutter utenfor byene er gebyrpliktige. Gebyrene er per i dag 1400 kroner per sesong, 450 kroner per måned og 35 kroner per dag. Forslagsstillerne mener det er ulogisk at en kommune skal ha hjemmel til å kreve inn avgifter for gjennomgangstrafikk på veier som tilhører staten. Derfor må dette tas ut av gjeldende forskrift og kommunens rett til å kreve inn piggdekkavgift på riksveier fjernes. President. Jeg har en viss forståelse for representantforslaget. Det kan virke urimelig at de som har oppdrag i steder i landet hvor piggdekk kan utgjøre en forskjell i forhold til trafikksikkerhet, skal måtte betale piggdekkavgift for å kjøre gjennom disse byene. På den annen side utgjør svevestøv en alvorlig helseproblem for veldig mange mennesker. Det er et faktum at piggdekkavgiften har bidratt til at flere kjører piggfritt, og at byluften er på den måten er blitt bedre. Dessuten kan det være vanskelig å administrere et skille mellom de som skal kjøre i byen og de som skal kjøre gjennom. President. Bruk av piggdekk fører også til asfaltslitasje, trafikkfarlige dype spor i asfalten og vesentlig forkortet levetid på veidekket. Det gjelder også kjøring på riksveiene. Innkreving av piggdekkgebyr er i tråd med forurenser betaler-prinsippet. I dette tilfellet innebærer det at man betaler for forurensing av luften og for skade som påføres asfalten som følge av kjøring med piggdekk. President. Betaling av gebyr for bruk av piggdekk gir i dag inntekt til kommunene, og dette gjelder uavhengig av hvilke veiene kjøringen skjer på. Kommunene bruker inntekten blant annet til å forsterke vinterdrift, støvdemping og økt renhold. Dette er noe bilistene har nytte av og gjør det enklere å velge piggfritt. President. Det er dessverre slik at elbiler og andre utslippsfrie biler fortsatt bidrar til lokale problemer med svevestøv og støy fra dekkene. Det er derfor viktig å bygge opp under en bypolitikk som bidrar til at ulempene reduseres. Skinnegående kollektivtrafikk, sykkel og gange er viktig for å bidra til bedre byluft. Men vi må ikke glemme at bussen er det største transportmiddelet i kollektivtrafikken, også i Oslo, og trenger økt framkommelighet. Det er derfor lenge vært et mål å få lagt gjennomgangstrafikken under bakken og bygge ut et effektivt veinett med god framkommelighet for kollektivtrafikk og annen lokal nyttetrafikk på overflaten, slik man gjør i Oslo og nå er i gang med i Bærum. Det vil også bidra til å redusere støy- og støvplagene i byene. Takk.